Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en plan with me. Og det her er med et sett fra Sandra Celine Planning, men nå heter butikken hennes Sticky Plan Design. Det her er et sånt, hva skal jeg kalle det da, luftballongsett. Jeg husker dessverre ikke hva settet heter, men butikken hennes er linket i infoboksen under. Jeg så Guro satt og holdt på å planla i sted, og hun hadde en sånn fin teknikk, så jeg tenkte jeg skulle prøve å stjele den, for at hun fikk det til å se så sykt lett ut, og det ble det jo faktisk når man gjorde det på denne måten. Det var jo mye lettere enn det tullet som man holder på med ellers. Etter det så går vi videre til de små tingene her nede, og da skal jeg blant annet ha YouTube. Jeg skal bruke noen YouTube-klistremerker fra Viking Design. Dette er noe hun har sendt oss med noen bestillinger. Jeg bruker den lysegule, eller hva jeg skal kalle det, her i stedet. Men jeg synes på en måte at den passer sånn noenlunde greit med fargene i resten av settet. Så da setter jeg ned en sånn hver dag. Så skal vi sette ned noen middager, og det også mente jeg at hun hadde her, ja. Jeg liker de setta som kommer med alt på en måte inkludert, for da det gjør planleggingsprosessen litt enklere. Så er det TV. Nå som det er sommer, så har jeg bare tre TV-ting å markere. Jeg har en på tirsdag. Og to på onsdag. Jeg skal bruke noen sånne dollar-klistremerker her. Fra Sandra det også. Og da tar jeg bare en av de lyse, og så setter jeg det ned den 20. For da får jeg noen penger inn på kontoen, og det må markeres. Og så skal jeg da markere når jeg skal jobbe, og den uka skal jeg jobbe mandag, tirsdag og fredag og lørdag. Jobbinga markerer jeg med de her som følger med i settet. Jeg tror jeg tar den mørke først, siden det var allerede litt mørkt her også, så kan jeg få litt rosa til å bryte opp litt. Igjen så vet jeg ikke helt hvordan Guro skal jobbe her, så det får jeg ikke markert, men det bare skriver jeg et eller annet sted når jeg vet det. På torsdagen så skal vi handle for farmor, så jeg bare setter ned hjertet. Da er jeg altså ferdig med de småtingene. Da er det faktisk ikke noe mer den uka der. Så jeg setter ned det little things headeren hun har er på det settet her i hvert fall. Er this and that. Så setter jeg ned den. Og så setter jeg en sånn lite klistermerke med en handlekurv på oppå der for å dekke over hjertet. Og så vet jeg at jeg skal handle for farmor. Og så setter jeg bare da this and that overskriftene på resten av dagen også. Neste er to-do-listene, som alltid så går de på toppen. En vakker dag så skal jeg prøve meg på det å gjøre om litt, men den dagen blir ikke i dag, for å si det sånn. Jeg ser jo på en del Plan With Me-videoer på YouTube, og jeg må si at jeg beundrer de som klarer å liksom på en måte snakke gjennom hele videoen sin. Jeg skulle ønske jeg fikk til det, men jeg klarer liksom ikke den der å bare sitte sånn og småjatte for meg selv. Jeg skulle så gjerne ønske jeg kunne gjøre det, for at for det første så hadde de videoene her vært litt lettere å redigere, for da hadde det bare vært å på en måte, det hadde ikke vært så mye å ta bort da, og ordne opp i og sånne ting. Men jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal snakke med dere om når jeg gjør det. Jeg synes de her videoene her er veldig mye enklere å oi, der hadde jeg fått satt den ganske skjevt, men det får gå. Jeg synes de her er enklere å filme når jeg er her alene og Guro ikke er hjemme. Fordi at hvis Guro er hjemme, så føler jeg i hvert fall at ikke jeg kan sitte sånn og prate og prate. For da, jeg vet ikke, jeg føler meg dum, rett og slett. Og det er bare helt idiotisk, men det er mine issues. Så hvis noen kan gi meg et forslag til et tema å prate om neste gang jeg filmer en Plan With Me, så kanskje jeg kan ha en sånn der
pratende plan with me, jeg også. Hvis dere foretrekker det da, selvfølgelig. Hvis dere synes det er like greit at jeg holder kjeft og speeder opp ting, så må dere jo si fra om det også. Så dere kan jo legge igjen en kommentar og fortelle meg hva dere vil. Så tar jeg den sidebaren her. Jeg mener at jeg så... Ja, det følger med et sånt klistermerke til å dekke over her. Og jeg synes... Åh, dette var så fint. Det var så utrolig fint. Skal vi se. Og vi går jo ikke for at det blir 100% rett, for det får vi ikke til uansett. Men jeg synes jo faktisk ikke det der ble så veldig ille, må jeg si. Så skal jeg ha noen sjekklister. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Da har jeg litt grann sånn der ymsediv, som jeg pleier å kalle det. Jeg tenkte jeg skulle bruke den hele sjekklisteboksen her fra et annet sett av Sandra. Så bruker jeg den siste fra det settet her. Og så skal jeg bruke da en av de her fra Temple of Crafts, som jeg bare har i et sånt sett som jeg aldri får brukt. Så da tar jeg en av dem. Og da må jeg bare finne ut rekkefølgen. Jeg tror jeg synes at jeg skal begynne med den, for den matcher best fargene der. Og så kan jeg ta den lyseste her fra Temple of Crafts i midten, og så avslutter jeg med den. For anledningen så går jeg også tilbake til de film, edit og upload headerne fra Temple of Crafts, som er sånn helt i begynnelsen, når jeg begynte med det å ha tre bokser i sidelinja, så var det de her jeg brukte, og det skal jeg bruke nå også. Da setter jeg bare today-headerne i midten her som vanlig, unntatt i helgen. I helga så skal jeg bruke noen av disse washi-stripsen først til å ha under weekend-klistermerket, og da ser jeg på fargene, og så prøver jeg å finne ut hvilke jeg bør bruke som gjør at det syns best. Jeg lurer på om jeg må da tenke ut hvilke fullbokser jeg skal bruke også, og da må jeg slå ut planen min sånn at jeg ser alle sammen på en gang. Skal vi se hvilke fullbokser skal jeg bruke hvor. Jeg mener ikke det her stygt ment, men jeg tror, siden jeg synes de to her er de kjedeligste, så lurer jeg på om jeg har lyst til å bruke dem i helgen, bare sånn. For dem, og da synes jeg liksom at den rosa weekend klistermerket synes over også. Så da tar jeg den mellomste washi-strippen. Du har en som er på en måte med en størrelse med en halvboks, så har du en som er halvparten av det igjen, og så har du en tynn stripe til slutt, så da tar jeg den mellomste. Og så legger jeg ned de på en måte over der jeg har satt headerne på de andre dagene. Det her er egentlig noe som jeg har begynt med sånn relativt nå i det siste. Og så setter jeg da fullboksen som matcher det mønstret under. Jeg bare synes det var så synd å ta opp liksom så mye av den hele boksen med weekend klistermerke. Så jeg har begynt å på en måte matche det opp litt sånn at jeg kan slippe å dekke over så mye av den fulle boksen da. Setter jeg det bare ned der. Og så er det da de andre dagene. Nå skal jeg dekke over resten av den ledige plassen med halvbokser. Men som dere ser så er det ganske stor plass igjen på noen som gjør at halvboksen ikke vil dekke. Og da bruker jeg bare de washi-stripsen. Men jeg tror ikke jeg skal matche halvboksen til den hele boksen, så jeg tar og så blander dem litt opp. Og så setter jeg bare den nederst, sånn som det her. Og så tar jeg en sånn fin halvboks med litt blomster på, så blir det ikke så bare sånn brunt og trist der. Men jeg kan godt bruke en mer nøytral enn på de som er mønstret fra før.
Det siste jeg skal gjøre er at jeg skal finne en sånn washi strip til å dekke over her, for den mørkeblå, vi blir veldig hard i forhold til resten av fargene. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å gjøre noe der nede, men han ble veldig synlig plutselig. Så da tar jeg bare en washi strip med de med blomstene på, og så setter jeg den over her nede. Da var den uka her ferdig. For å gå gjennom litt sånn kjapt hva jeg har igjen av klistermerkene. Jeg har brukt opp hele arket av der washi-tapen og pynteklistermerkene var. Jeg har også brukt opp alle sjekklistene. Washi-stripsen er vel det jeg har mest igjen av. Så har jeg en halvboks igjen som jeg kommer til å bruke i løpet av uka når jeg trenger den. Og disse flagga og jeg vet de kaller det sånn teardrops-ting på engelsk, men ja. Og så er det noen ikoner her, og en Bill Doo. Og så har jeg noen little things, og noen sånne header igjen. Dette kommer jeg til å samle opp, og så kommer jeg til å sende det til Helle. For hun kan bruke det kanskje mer enn det jeg får bruke for det. Men i hvert fall, jo, jeg har her også. Jeg har en hel boks igjen. Det var min plan with me for den uka her. Tusen, tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker den type video som det her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut videoer om alt mellom himmel og jord. Det er ikke bare planning, for å si det sånn. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!